fremdeles så er det altså Geraint Thomas som leder Tour de France sammenlagt. Akkurat. Nei, det er det ikke. Nei, det er ikke. Det er Thomas Bøkler, det er 12 sekunder de mangler. Oi! Nei, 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 nei! Hold deg nå oppe da, gutt. Så vi han var ukonsentrert et lite øyeblikk. Det var nesten som, var det John Lee Augustin som gikk ut for et par år siden? Jeg tror dette kunne vært langt verre, for det ikke noe sandtak ned her, altså. Ja, det ikke så veldig bratt der, heldigvis. Men eget lovende sydafrikanske klatteren som kjørte så bra. Se her, det en til, en gang til! Det har han ikke bremser, eller? Det helt merkelig. Klarer jo ikke svingen.